Jeg heter Birk og gjenger musikklinja her på Voss folkehøgskole. Musikklinja her på Voss folkehøgskole har alle muligheter. Vi spiller sammen i band, setter opp konserter helt på skolen i første omgang, så vi jobber med et kjent publikum. Vi skriver litt sanger selv, tar dem med ned i studio, lager opptak, coverer andre sine låter der. Og opptaket som er tatt kan man ta med opp Mac-laben og redigere opptaket der. Samtidig som noen andre tar opp nye opptak ned i studio. Så det blir veldig effektivt å jobbe på den måten. Folk har forskjellige metoder å jobbe med prosjekt. Men etter noen måneder her så begynner de å forstå hverandre. Og vi vet at vi kommer i mål, og det blir et utrolig bra team å jobbe med. Det er en del festivaler her på Voss. Med Osa-festivalen, med Vossajazz, ekstremsport-veko på sommeren. Vossajazz bruker vi på musikklinja spesielt å hjelpe litt til på. I tillegg til det så reiser vi på studietur. Der gjør vi musikkrelaterte aktiviteter. Og det digger med oss. Jeg digger engasjementet her med at det er åpent for musikk. Og så er det så mange forskjellige linjer. At det er folk som gjeng her er så forskjellige folk. Og det er utrolig koselig å komme inn i et miljø der folk har veldig masse bredde på sine interesser. Er du interessert i å jobbe med alt innenfor musikk, så kom til oss. Vi har band, studio, scene, vi reiser på turné, vi gjør ut CD-er, vi opptrer, vi samarbeider, en liten musikkteori, vi gjør alt. Bare kom til oss.